President, digitalisering og ny teknologi gjør det mulig for oss å løse oppgavene våre på bedre, raskere og mer effektive måter, både i offentlig og privat sektor. Men bruk av digitale tjenester gjør også at vi etterlater oss elektroniske spor og opplysninger om oss selv. Disse opplysningene er verdifulle og kan brukes til å utvikle og tilby bedre og mer skreddersydde tjenester. Samtidig kan opplysningene misbrukes og utnyttes til andre formål enn de opprinnelig ble innhentet for. I dag finnes det knapt teknologiske eller geografiske grenser for innsamling og bruk av personopplysninger, og da blir de rettslige rammene for personvernet desto viktigere. Etter Grunnloven og den europeiske menneskerettskonvensjonen er personvern en menneskerett, og i 2018 fikk vi en ny personopplysningslov som gjennomfører EUs personvernforordning GDPR i Norge. Personvernforordningens bestemmelse om dataportabilitet gjør det mulig å ta med egne personopplysninger til en ny tjenestetilbyder. På den måten kan godt personvern bli et konkurransefortrinn. Det bør norske utviklere og tjenestetilbydere benytte. President, skole- og barnehagesektoren behandler store mengder opplysninger om barna våre. Bruk av digitale verktøy i undervisningen er viktig for å utvikle barnas digitale ferdigheter. Kommunikasjon mellom skole og hjem blir enklere med digitale løsninger. Samtidig er barn og unge særlig utsatt ved brudd på personvernregelverket. Det har vi dessverre sett flere eksempler på denne høsten. Når kommunene anskaffer digitale løsninger for behandling av opplysninger om barn, er det derfor ekstra viktig at de gjør gode risikovurderinger. Dette stiller store krav til kommunenes bestillerkompetanse. Tilbyderne må også forstå betydningen av å bygge systemer og tekniske løsninger som ivaretar personvernet fra start, såkalt innebygd personvern. President, digitalisering og behandling av personopplysninger henger uløselig sammen. Skal vi lykkes med digitaliseringen, må brukerne ha tillit til de som behandler opplysninger om dem. Et oppdatert regelverk, et aktivt datatilsyn som kontrollerer etterlevelse av regelverket, personvernnemnda som uavhengig overprøvingsinstans og internasjonalt personvernsamarbeid er avgjørende. Datatilsynet har i 2018 bygget kompetanse internt og forberedt organisasjonen på å håndtere oppgaver etter ny personvernlovgivning. I 2020 foreslås det å øke bevilgningen til datatilsynet med 7,8 millioner kroner. Midlene skal blant annet dekke bemanningsbehov, kompetanseutvikling, ressurser til IKT-systemer, nye digitale kommunikasjonsløsninger og økt deltakelse i internasjonalt personvernarbeid. Det åpnes opp for replikkordskifte, og første replikant er Karin Andersen. Andersen? President, vi har jo nettopp nå fått framlagt regjeringens budsjett for neste år, og der ser vi jo hvordan regjeringen prioriterer både datatilsynet og personvernnemnda. Og da forutsetter jeg jo at statsråden mener at det er tilstrekkelig. Men det som også ligger foran oss nå er hvordan det offentlige skal utvikle sine egne IKT-tjenester. Og der mener SV at det er må anses som en statlig kjerneoppgave. Altså at statlige virksomheter bør utvikle og drifte sine egne fagsystemer i egen regi og ha eierskap til egen digital infrastruktur og arkitektur. Det mener vi fordi det er en statlig kjerneoppgave og en statlig kjerneinfrastruktur. Og som både statsråden og saksordfører var inne på, er dette vanskelige avgrensninger knyttet til personvern, og at man derfor bør legge det i bånd når man ser på hvordan dette skal organiseres. Er statsråden enig i det? Statsråd Astrup? President, jeg er glad for at representanten Andersen og jeg er enige om at personvern er helt sentralt og må være det i all offentlig virksomhet også fremover. Det er imidlertid ikke dermed sagt at en løsning automatisk gir godt personvern, fordi det er det offentlige selv som har utviklet den. Jeg tror vi også skal benytte oss av den innovasjonskraften og teknologikompetansen som ligger i markedet for å utvikle gode løsninger som også kommuner og statlige virksomheter kan benytte seg av. Her handler det om å stille strenge krav til innebygd personvern, til behandling av personopplysninger, men de tekniske systemene trenger ikke nødvendigvis å være utviklet av staten eller kommunene selv. Man kan også benytte seg av eksterne leverandører. Andersen? Ja, president, i utviklingen av systemene kan nok det være riktig, men det er jo viktig at staten selv har
demokratisk styring og kontroll på dette, og at man også har den kompetansen og eierskapet til strukturen og arkitekturen som ligger i dette. Og det er det SV mener. Og president, jeg vil da spørre statsråden hvordan han mener at det offentlige skal kunne være en så kompetent innkjøper av så kompliserte tjenester som dette er, hvis man ikke selv innehar den kompetansen som gjør at man vet hva man trenger. Statsråd Astrup. President, det er helt klart en viktig forutsetning at det offentlige selv har god bestillerkompetanse dersom man skal benytte eksterne leverandører. Men la meg legge til at dersom man skal utvikle systemene selv, så trenger man jo også god kompetanse internt. Så ja, det er viktig med god kompetanse i offentlig sektor for å sikre at de løsningene som vi tar i bruk i offentlig sektor ivaretar personvernet til alle på en tilfredsstillende og god måte. Så her er vi i og for seg helt enige. Når det gjelder kontrollen med systemene som sådan, så er det jo, har vi jo et nasjonalt økosystem av felleskomponenter som vi har kontroll med, men det betyr jo ikke at vi ikke også benytter oss av digitale løsninger som er utviklet av andre, og som i og for seg heller ikke ligger under vår kontroll. Vi har for eksempel kontroll med ID-porten, men BankID er jo en løsning som bankene har utviklet, og som de fleste norske samfunn benytter seg av, og som vi må forutsette at også ivaretar våre personopplysninger på en god måte. Andersen til tredje og siste replikk. President, under høringen i kommunalkomiteen til budsjettet så fikk vi opplyst at Forsvaret neste år starter arbeid med å legge store deler av det som i dag er nettverk drevet av Forsvaret selv over i privat eide skytjenester. Og det kan jo innebære da at det er mye sensitiv informasjon der. Det mener SV ikke er tilfredsstillende, og at dette er ting som man burde ha driftet selv i en egen offentlig skytjeneste. Hva er grunnen til at statsråden mener at dette ikke innebærer uforholdsmessig stor risiko? Statsråd Astrup. President, det er forsvarsministeren som må svare for disposisjonene som forsvaret gjør, også når det kommer til bruk av skytjenester eller ikke, men på generell basis så kan jeg si at det ikke nødvendigvis er slik at man får bedre sikkerhet rundt de sensitive opplysningene ved at staten har egne separate systemer med for eksempel servere stående i sin egen kjeller. Vi trenger å dra nytte av den innovasjonen og de enorme ressursene som brukes av de store kommersielle aktørene på nettopp sikkerhet for å ivareta våre personopplysninger. Det kan også gjøres i egen offentlig regi, og det er mange eksempler på at offentlig sektor lager sine egne løsninger, men jeg mener ikke det skal være en hovedregel at alt skal gjøres i offentlig regi. Tvert om så lager vi nå en markedsplass for skytjenester for å sikre at både statlige og kommunale virksomheter som ønsker å gå i skyen kan ivareta sikkerheten på en god måte, og sørge for at de får gode betingelser hvis de velger å gå i skyen.